opp for en Seven Nation Army. Fire Money Viking til Tetos Carella kommer. Det gjør også sju av Etos Kronos. Som fjerde tre av dess det var en del foran seks Cicero Tege. Goop i front med nummer fire Money Viking her gjennom den første svingen. Money Viking nummer fem Oscarella halvt på utsiden bakker ned som toer. Tredje er sju av Etos Kronos. Deretter følger som fjerde nummer tre av dess det var en del. Femte er nummer seks Cicero Tege. Fullt på innerspor av T-Hell Patrol. Vi har der utvendig Nist Older Show. Deretter åtte Banderas B. Nummer 1, Seven Nation Army, er diskvalifisert for galopp. 100 meters passeringen lyder et 10,8 med nummer 4, Money Viking i tet. Vikingen fra Levanger kommer rundt her i den andre svingen. I rygg på lederen sitter nummer 5, Oscarella. Fremst i ansporet 7, Aetos Kronos. Andre par utvendig for 3, Ades Duvandel. Tredje utvendig 6, Cicero TG fulgt av Nist Older Show 8, Banderas B. Vi har med der i tredje innvendig tid Hell Patrol opp til 1000 meter. Fire Money Viking åpner på et 12,5. Det har vært et labert tempo. 1000 meter igjen til mål i nettavisen Oslo Grand Prix. Fire Money Viking, 7 av Etos Kronos i rygg på lederen 5 Oscarella. Vi har med der i andre par utvendig 3 av Deste Vandel fullt av 6 Cicero Tege i Stolder Show 8 Banderas B. I rygg på lederen Oscarella, tredje innvendig tid Hell Patrol. Vi kommer her ut mot den siste bortsjø langsiden snøve 800 meter igjen til mål. Fire Money Viking, 7 av Etos Kronos er på utsiden. I rygg på lederen sitter nummer 5 Oscarella. Det går unna i teten ned mot den siste svingen. Money Viking i front av Etos Kronos er på utsiden. I rygg på lederen sitter 5 Oscarella. Her er de på vei gjennom den siste svingen. Da angriper Robin Bakker med nummer 3 Ades Duvandel. Ades Duvandel kommer flyvende via sporene her i utgangen av den siste svingen. Lengre bak også Banderas B. Fire Money Viking kommer her inn på oppløpet. Tre Ades Duvandel kommer opp på siden og overtar. Robin Bakker med Paul Haggerts nummer 3. Ades Duvandel har et klart grep her. Nettavisen Oslo Grand Prix. Robin Bakker, Ades Duvandel!